Ja, så hva betyr kampsport for meg? Kampsport for meg, definisjonen egentlig nettopp den kampen jeg nå gikk. Jeg møtte nå Norges beste thai-bokser. Jeg visste på en måte hva jeg gikk til. Noen kamper lette, noen kamper drittunge. Ja, hvis vi skal oppsummere denne her helgen I Oslo, så vil jeg først og fremst si at det har vært en hyggelig tur. Good, and then like yeah, you injure yourself, you hurt yourself, you're tired, you feel like shit. Then you, like you're at the bottom of the well, and just like oh, why do I even bother doing this? And then, but then the next day, like yeah, you have a good day or you feel good. So it's all that mental struggle to like persevere. But that's the fun of it. At least when you win, when you get that win, yeah, straight ahead. Joakim, the first dude. Gikk en tøff kamp alle tre rundene. Vant den, det var en jevn kamp. Tok litt juling, men ga enda mer. Det liker vi. Det som ikke vi liker like godt, det at han bare får fire kamp på pause før han da skal videre I semifinalen. Det kort tid. Motstander drar jo en klar fordel av at vi har så liten pause og han stiller fresh. Så når vi hver kamp, så det handler om idretten og det handler om å være en kriger da. Så smart. Reset og ha det gøy. Bare sånn. Få. Smile. Smil og nok. Representing Oksa Muay Thai. Dominerte sin kamp, vant helt greit 3-0 og gikk uskadd gjennom. Der var jeg fornøyd. Veldig fornøyd med utfallet av de to kampene. Den ene var jo total dominans. Brandon vant overlegen 3-0. Da! Joakim vant en krig, og krig gøy så lenge vi vinner de. Og jeg var aldri I tvil. Sport har vært med på endre livet mitt veldig I form av fysisk aktivitet, kosthold, jeg har fått masse nye venner. Bring it home, det bra. You got this one. Selvfølgelig jeg vil anbefale for alle. Det å teste det ut, teste sine egne grenser.
Joakim ga en god krig, gjorde en veldig god kamp der også, men mot slutten så merket vi at han hadde en kamp I kroppen for cirka en time før. Så veldig godt fornøyd, en flott teknisk gjennomført dag. Begge kampene var veldig bra, synes jeg. Det var supert. Hvordan var hver hjørne til fighten? Jeg ser på det som et privilegium å kunne være med disse fighten, på disse høydepunktene og lavpunktene I livet ditt. Sparkene han I første runde, du så når du presset, slutta med de sparkene. Han har gått inn I kino. Du kriger jo, okay. Du kriger jævlig bra. Gjør det lille jeg kan for å få de til å prestere sitt ytterste. Og det ikke alltid lett, for det å finne ut hvordan de skal være mentalt klare for å gå inn I krig, sånn som det. Good fight. Jeg lover deg, han backer, du hadde respekt. Ja. Det veldig vanskelig, så du må liksom være en psykolog, en trener, en venn, en streng coach av og til. Alt mulig for å få disse fighterne til å prestere sitt dyreste. Du var bare gira, ikke sant? Ja, det var litt. Jeg har vitt I hele kjeften. Leiden, kom hen da. Du har fått mange slatt over deg. Ja, jeg vet. Du skal lyse meg I det. Ja, men get that shit out of here. Det gøy. I look at worst case scenario. Worst? And then we see. Og så informerer du meg hvis det noen forandringer. Hei, Fredrik Jonsson heter jeg. Jeg kommer være ansvarig domare her på den norske mesterskapen her I Oslo. Ser fram emot det. Det skal bli 22 riktigt spennende matcher. Och min erfarenhet är som IFMA-domare under många år tillbaka. Jag är en ITO, så internationellt inbjuden domare som IFMA I Bangkok bjuder in på VM och stora tävlingar runt om I världen. Och jag ser det som en stor ära att få komma hit och hjälpa Norge. Och jag hoppas att alla fighterna kommer få en riktigt lyckad dag. Some serious support here. Yeah, my mom support. She's represent. Yeah. Må jo det. Yeah, for sure. Inside. Ja. Amalie møtte sin lille nemesis i tredje gang og møtte Ida. Slapp av, husk godt, men ikke noen negative tanker om å komme over den døde tasken. Da vi ferdig med det, vi ferdig med å ha det rundt og kjøre oss med det og sånne ting. Når de inne I ringen, så jeg alene, men det vi gjør ut forbi ringen liksom det vi kan for å få dem til å være klare for kampen. Da vil jeg se den der
kontrollert, og du bare ser det brenner inni deg, og du skal bare knuse. Så det er ikke mye vi kan hjelpe deg, men det lille vi gjør, ja, prøver å gjøre så best vi kan. Jeg løsner den. Ikke den her. Du må nok dra den her. Du bare tar den av. Jeg tar den. Ikke det. Takk. Du har testet den. Så er du til stede. Da er den riktige Amalie til stede, ikke sant? Kom an. Representing Oksa Muay Thai, Amalie Qvam! Jeg må stå. Sliter med stilen, en merkelig stil som ikke er sånn thai-stil som vi er vant til, for å si det sånn. Men kjempet godt, fikk veldig lite juling, men var den som var minst aggressiv gjennom kampen, og det dommerne ser på, om aggressiv, om ikke teknikken er perfekt, så vinner de alligevel de som er mest aggressive. Så det ble hos sin barn i den. Ja! Fem runder godt gjennomført sånn sett, og kampen ble som han ble. Vanskelig å påvirke, men er to stykker for å fighte. Men sølvmedalje, så er jeg godt fornøyd med Amalie sånn sett. Så. Akkurat nå så er det skikkelig dritt. Må du kalle en spade en spade. Det skal ikke være gøy å tape. Det skal svi, for jeg vet at du må bare jobbe enda hardere til neste gang. Både på trening og kanskje veldig mentalt også. Men det er jo da man bare må fortsette å kjøre på. Det er jo da man gjerne ser om dette er noe for deg, eller om du bare har lyst til å gi opp. Og jeg skal definitivt ikke gi opp, fordi jeg vet at det kommer flere kamper. Hva tenker du første ting? Skuffet? Ja, det er... Det kunne gått annerledes, det burde gått annerledes, men jeg tror ikke det denne gangen. Det er en del av gamet, ja. Kampen i seg selv, det handler nødvendigvis ikke om bare å vinne kampen. For meg så betyr det å bare bli en flinkere utgave av meg selv, og bli en bedre fighter. Og en av mine mange svakheter der har vært den mentale biten, da. Det trengte han også, for han skulle jo møte Oliver etterpå, og alle som følger med på denne sporten vet hvilken nivå han ligger på. For det som jeg sier, det er en sport hvor det er, altså, ja, det er det utilgivelige. Altså, du blir straffet for alle feil du gjør. Så en liten feil, og du er ute. Det så man i går også. Gjorde en liten feil, ga den nede, og så er man plutselig knocket ut. Så det skifter fra himmelen til helvete på et sekund. Så det går fort. Så det er en sport som har mye høydepunkter, men også lavpunkter. Oh!
alle fightere har jo ulike ting som de har, de veldig sterke på, og noen ting som de svake på da. Det handler om å bli kjent med seg selv og faktisk komme over det da. Og det gjør du ikke alene da. Så det jeg veldig glad for at kampsport gir til meg. Den muligheten å være fighter, være coach, drive klubben, og på en måte bygge den familien du får da, sammen på den klubben du tilhører. Step out the cage, we raising all the stakes. Make no mistake, either you stay in your place or we putting you on a plate. Look at our face, we put the fear in the dirt. We had to struggle for change, pick up the pace. We put in infinite work, that's why we stay getting paid. Y'all running late, we moving on to the next. You still been stuck in a phase, there's no debate. We draw the line in the sand, we say it straight to your face. They underrate, till we put the team on our back. We took the city to state, what it's gonna take. Another S on our chest, another beat in the grave. We in the face. We're switching it up, they can't predict what we say. Come out the cave, they see the blood on our shirt. They see the teeth in the face, they watching tape. Still trying to figure us out, they think we came in to play. They see the snakes, they trying to give us a curse. They want us taking the bait. Brand gjorde en veldig bra kamp så lenge den varte. Kjempet godt og ga en god kamp. Det var en fin thai-kamp, og da må jeg begynne med å si at thai-crewene var jo fantastisk for begge to. Det var gøy, det var verdens beste thai-crew. Men du har dager der ting absolutt ikke går din vei, og du må da, ja, du må få hjelp fra coachen din i hjørnet, du må bite tennene sammen og pushe gjennom, og det her du, det kun fightere som har gjort dette her, som forstår hva det innebærer da, hvor mye du må gjennom for å få en seier, eller bare ha en god kamp da, og komme gjennom kampen, uavhengig om det er tap. Jumped in the ring and I started swinging. Came from the jungles of drinking demons. Fighting them off in the Colosseum. Studied and learned how to tie the ribbons. That's why your team will be better than me. With someone messing with probably vegan. Touch me and lose every single finger. Touch me and watch how I turn the scene. Massacre, as soon as you had the nerve to try to step to me, I will snatch your turf and metal. Express that, I will snatch your earth. You tried to breathe to see how the asthma works. We don't compete, I'm not in the class with earth. My boys are down the ball if I say the word. The team is down the hall if I call the third. I snap them best, believe that I'm massacre. Andre runde ble han dessverre knocka i. Han var ja, nede i bakken, raskt opp igjen, men han klarte ikke å stå stødig nok. Det en del av sporten. Oliver knallhard. Men ok, sånn det. Vi tappte den, så sølte Brenn. Ja, det er skjønt. Vent da, får vi en bonus. Nei, det er ikke noe. Det er bare, hvis det blir noe.
Takk for at du ringer med. Jeg fornøyd. Jeg prøvde. Jeg ga mitt, og han traff meg hardt, og jeg gikk ned. Det var ikke så mye mer jeg fikk gjort med det da. Men det var en gøy kamp, og jeg tror vi fikk vist hva thai-boksing egentlig handler om. Ikke minst hva fremtiden til norsk thai-boksing kommer til å være. For det er leder over det veldig godt. Ja, vi kommer sterkere tilbake. Vi tar med oss hjem det vi skal lære. Fått noen ting å jobbe med, det skal vi fortsette med. Og så stiller vi sterkere neste gang. Nå har jeg vært med så mange år på så mange NM. Jeg tror faktisk dette første gang vi reiser hjem uten gullmedalje. Det kan vi fint glede med. Vi har gode erfaringer, og vi tar det hjem til. Nå skal vi ut og se om vi kan finne litt mat, og så skal vi lufte hodet litt og gjøre noe annet enn å bare vente, rett og slett. Ja. Det ser bra. Det høres bra ut. Ja, det blir bra det.